Stavanger, the most beautiful city in Norge. Ja, det er en riktig fin dag i Stavanger, hvis vi da ikke ser så mye på temperaturene. For de er ikke noe særlig høye da. Men det er i hvert fall sol og oppholdsvær og ja, det er ikke så verst bare det. Det som jo er litt trist da, at været har ikke tenkt å vare. Som dere ser i morgen er regnet tilbake igjen, så da blir det typisk stavangervær. Det hadde vært kjekt hvis vi kunne ønsket alle sammen en riktig fin dag i Stavanger. Prøv nå å ha en god dag uansett. Ha det bra. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlovvekst en del. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.